Helle, da var det lørdag. Håper alle har det bra. Og takk for alle abonnenter. Jeg har over 900 nå. Passert det, så det er veldig gøy. Trent i dag, spist et par måltider, og så blir det julebord med Haralds Gym i Oslo. Så det blir veldig kult. Håper dere også har en fin lørdag. Jeg tenkte å snakke om hvordan jeg gikk ned 50 kilo på 4 måneder. Lyst til å gå litt i detalj på det, og jeg har ikke snakket så veldig mye om det på TikTok og sosiale medier og sånn. Bare nevnt det litt og laget noen sånne små snutter ut av det. Nå er det jo snart et nytt år, og mange har kanskje nyttårsforsetter om å gå ned i vekt og så videre. Så jeg vil bare fortelle litt fra egne erfaringer, og ikke sånn bare helt basic, sånn som ja, kaloriunderskudd og spise og trene, men litt erfaringer og litt prosessen underveis, og hva jeg opplevde, og hvordan jeg la på meg så mange kilo, og hvordan jeg gikk ned selvfølgelig. Der kan jeg egentlig bare starte med å vise et før- og etterbilde. Dette er 4 måneder imellom. Det var på Changcheng i Fredrikstad, spiste med en kamerat. Jeg begynte 1. februar 2018, og bildet her var i juni. Så da var det fra 160 kilo til 110 kilo. Jeg gikk jo opp, det var en prosess, det tok litt tid for meg å komme opp til den 160 kilo, og det er ikke noe jeg er stolt av, det var en veldig dirty bulk. Jeg jobba ikke på den tiden, jeg slutta vel i sommeren 2017 cirka, med å jobbe, da jobba jeg som rørlegger for Askim & Mysen Rør. Og det var jo da, på den tiden da, så veide jeg nok en 140 kilo, 150 cirka. Og det var jo veldig tungt å jobbe som rørlegger. Bøye seg, gå, bevege seg, alt det der. Så jeg sa opp. Det funket ikke, rett og slett. Og så var det et halvår der da, omtrent, hvor jeg hadde litt problemer oppe i toppen. Mye av det var at jeg først var ganske deprimert, og det var også at jeg hadde en sånn type megaleksi, at jeg bare hadde lyst til å bli større og større og større og større. Veie mer og veie mer. Men det skal jeg si, det meste som jeg la på meg av kiloer, det var jo hovedsakelig fett og vann. Så det var egentlig helt idiotisk av meg, og jeg kan jo bare takke meg selv for at jeg ble så tung. Jeg skylder ikke på noen, helt min egen feil. Og da bestemte jeg meg, jeg trivdes ikke med hvordan jeg så ut, og hvordan jeg følte meg. Så jeg bestemte meg 1. februar, nå gønner jeg på. Jeg hadde ikke noe jobb, som jeg sa, på den tiden heller. Så da satte jeg meg ned og satte en liten sånn strategi. Jeg hadde et Excel-ark, hvor jeg skrev vekta mi. Jeg veide meg fast hver mandag morgen, skrev opp uke, Excel-ark. Og jeg begynte hver morgen med å gå tur. Dette var i vinter, på vinteren, men uansett hvordan vær det var, så begynte jeg å gå en tur ute før frokost, kaffe og vann, og så gikk jeg en tur. 20 minutter. Begynte bare på 20 minutter å bevege meg. Og jeg hadde satt opp, det første jeg gjorde med kostholdet, det var å kutte ut, basically, sånne tomme kalorier og snacks, og drikke kalorier og sånne ting. Det var det første jeg startet med. Ikke noe crazy diet. Men jeg fokuserte på å spise proteiner, litt karbohydrater og litt fett. Og ha en slags, jeg hadde en matplan. Jeg husker ikke detalj, sånn gram og makroer og kalorier og alt det der. Jeg husker ikke. Dette er snart, ja, nå er det snart 5 år siden. Men jeg startet med å gå tur og kutte ut tomme kalorier. Og allerede på 1 kilo, eller på en uke, så hadde jeg gått ned 5 kilo på en uke. Bare av det. Gått ned fra 161, tror jeg var, til 156 på en uke. Bare med det der. Men jeg var jo veldig tung og mye fett. Og jeg bolet veldig mye for å komme opp i den vekta, så det var jo ikke naturlig det. Så jeg hadde gått ned. Jeg brukte, når jeg var så tung på det tyngste, så brukte jeg cirka 1 gram med testosteron, og så litt deka og litt anadrol. Det gjorde jeg. Jeg er bare ærlig med dere. Det brukte jeg.
når jeg var så tung. Så jeg gikk ned, kutta ut alt det der. Jeg gikk bare ned til 50 milligram testosteronpropionat annenhver dag. Det bare sånn vedlikeholdsdosering. For jeg visste at hvis jeg hadde gått av alle varene, så hadde jeg fått en veldig sånn psykisk crash. Og kroppen hadde ikke fungert. Så jeg trengte litt testosteron, og det bare en sånn erstatningsdose for at kroppen min skulle fungere sånn som normalt. Så jeg kutta ut alt andre steroidene, og så bare gikk jeg på litt testosteron for velværen. Og det var også en del av i starten at man gikk ned mye vannvekt da. Men 5 kilo første uka, og så var det veldig gøy under prosessen, fordi jeg så den største motivasjonen min under dette her, var å se at klærne ble litt mindre faktisk. Jeg brukte 5-6 XL på t-skjorter og genser, og det da ble litt sånn løsere. Det var veldig gøy. Og jeg holdt rutinene gående, jeg var veldig disiplinert, skippa ikke, jeg spiste 6 måltider om dagen, sto opp til fast tid, gikk tur og trente styrke på kvelden. Jeg hadde en fast treningspartner, vi trenet 5 ganger i uka, og han treningspartneren hentet jeg hver gang vi trente, og kjørte hjem. Så jeg hadde veldig gode rutiner i livet, og jeg hadde som sagt ikke noe jobb. Og så hadde jeg heller ikke, jeg hadde faktisk logget, jeg hadde ikke noe sosiale medier på den tiden heller. Jeg hadde ikke noe Instagram, jeg hadde ikke noe Snapchat, jeg hadde ikke noe Facebook heller, ikke noe TikTok eller noe heller da. Så folk lurte liksom på, ja, hvor ble jeg Espen og sånn da? Og jeg var fullt fokusert. Og jeg snakket ikke så veldig med så mange folk heller. Jeg snakket med treningspartneren min hver dag, og så ja, snakket jeg 3-4 stykker hver dag omtrent da. Så veldig low-key. Jeg hadde liksom gjemt meg litt av godt under jorda. Og holdt på, og hadde gått ned 10 kilo, og det hadde gått ned på 3 uker. Så ble det bare mer moro underveis. Jeg så at kroppen ble lettere, jeg følte meg bedre, jeg så bedre ut. Så dette var veldig gøy, så jeg hadde ikke lyst på noe burger, jeg hadde ikke lyst på noe pizza, jeg hadde ikke lyst på noe sånn cheat meal. For jeg hadde mer lyst på å få resultater enn en midlertidig smak. Og en midlertidig god følelse. Så det å se meg i speilet og føle meg bedre og se bedre ut, omtrent, ja, i hvert fall hver uke da, det ga den store drivkraften. Og ja, så kan jeg jo si, rundt 1. mai tror jeg det var, i starten av mai, da hadde jeg gått ned, da var jeg på 125 kilo cirka, da hadde jeg gått ned 35 kilo, så det ganske mange kilo. Og da begynte jeg med, for å booste meg og komme i enda bedre form, så brukte jeg en beta-2-agonist som heter klembuterol. Det en fatburner, veldig effektiv, og kan være også veldig farlig fatburner. Jeg bare ærlig med dere, og jeg glorifiserer ikke dette. Jeg bare sier akkurat sånn som det er. Men fra mai til juni, så brukte jeg også klembuterol, og første uka med klembuterol, så jo, og så begynte jeg også med ketosediet 1. mai, rundt i starten av mai, husker jeg. Ketosediet og klembuterol. Og den uka der igjen da, boom, blæsta jeg, gikk jeg ned 4-5 kilo. Men ketosediet, det veldig enkelt forklart, da det ikke noe karbohydrater. Spiste ikke noe direkte karbohydrater. Spiste proteiner, litt grønnsaker og fett. Og på ketosediet så følte jeg meg veldig bra så, det gikk noe blodsukkersvingninger. Men jeg var ikke så veldig sterk på gymmen, det var jeg ikke. Jeg hadde ikke noe særlig pump og var ikke så sterk. Og siden jeg gikk ned så mange kilo, så hadde jeg nok mistet litt muskelmasse også. Men det var ikke sånn veldig, veldig viktig for meg. Det ville følge meg bedre og se bedre ut. Så klem og ketose, så that's it egentlig. Så kjørte jeg på med det ut til juni. Og jeg hadde jo ikke jobbet, men så fikk jeg meg en sommerjobb den sommeren da. Jeg begynte rundt 1. juli, tror jeg. Da fikk jeg en sommerjobb på ASKO. Så det var veldig gøy. Og så logget jeg meg inn på sosiale medier igjen. Instagram hovedsakelig og Facebook. Og så begynte jeg å poste litt før- og etterbilder. Men da var jo ikke jeg sånn kjent på TikTok og sånn da, så da var det egentlig mer sånn mer kjent folk da, sånn lokalt i området og sånn. Så det var veldig kult å se den positive responsen der da. For
jeg hadde jo som sagt gjemt meg litt under jorda denne tida. Og så var jeg som omtrent to forskjellige personer. Så det ga en veldig god mestringsfølelse, den reisen der. Og jeg hadde trua på meg selv hele tida. Når jeg først satte meg selv, når jeg har klart å lappe på meg så mange kilo, så er det bare min egen feil, og jeg får bare fikse opp det selv også. Så det var veldig gøy, folkens. Men for å oppsummere litt, da, for kanskje for de som har lyst til å gå ned i vekt og sånn, så anbefaler jeg da, det starter med en tankegang. Du må ville. Ikke noen unnskyldninger. Om naboen din har bursdag, så bør ikke du dra dit og spise kake for det. Fokus på målene dine. Og vær tålmodig, og sett en plan. Det er også veldig viktig. Om du ikke har, kanskje har kunnskap til kosthold og trening og alt sånt selv, så er det jo utrolig mange online coacher og sånt der ute som kan hjelpe deg. Men det finnes mye informasjon ute på nettet også. Men jeg visste alt det der. Jeg har trent i mange, mange år, så jeg visste sånn omtrent hvor mange kalorier jeg måtte spise og alt det der. Det visste jeg. Så følg en plan. Eller skaff deg en plan. Følg planen. Ha det gøy under prosessen. Og vær tålmodig. Så ingenting er umulig. Det fant jeg ut her. Så det er kanskje noe av det kuleste jeg har gjort. Sånn, eller noe jeg er mest stolt av. Da, i min treningskarriere, typ, kan man kalle det. Så jeg vil bare dele dette, folkens. Det er ikke så veldig mange som vet i detalj hvordan det var. Og litt historien rundt det. Så håper dette kan inspirere andre. Og selv om man også har noen kilo ekstra, da, man kan si det sånn, så lykke kommer innenfra. Men det var det at når jeg så meg i speilet, så var jeg ikke lykkelig. Så da ble jeg lykkeligere når jeg gikk ned en del kilo. Håper dere får en fin lørdag. Nå skal jeg snart dusje og på med finstasen. Take care! Med vennlig hilsen.